Hei alle sammen, dette Tigersager, og velkommen til en ny motovlogg på kanalen. Det dere får se nå en test på en motovlogg som jeg planlegger å lage langt mer av. Dette lydopptaket naturligvis spilt inn etter selve videoopptaket på grunn av dårlig lyd i selve videoen. Men det ikke slik det kommer til å bli fremover. Jeg skal som sagt starte opp med motovlogs på alvor, og har bestilt en mix som skal brukes i hjelmen så fort jeg får den. Planen for denne motovloggen å reise til diverse steder i Norge på motorsykkel. Noen plasser bestemmer jeg selv, men jeg også åpen for forslag fra dere om hvor dere ønsker at jeg skal kjøre. Om alt går så planlagt, så regner jeg med at det vil komme en motovlogg ut på kanalen hver uke. Det å kjøre motorsykkel, det gøy. Men det koster penger i bensin, så derfor så må jeg også begrense litt på hvor langt jeg kan kjøre hver gang. Men om du liker denne motovloggen og ønsker å se meg på lengre turer, så kan du være med på å finansiere dette prosjektet. Da kan du benytte deg av donasjonslinken som ligger i beskrivelsen. Husk da å merke donasjonen med på tur med Tigersager. Alle donasjoner vil få en shoutout på hver video som takk for hjelpen. I dag reiser jeg på tur til Fornebu for å hente en drikkesekk hos min mor som skal brukes til jobb. Så folkens, husk å skrive i kommentarfeltet hvor dere vil se meg kjøre, og ikke minst trykk på like og abonner hvis dere liker denne type videoer. Og så håper jeg dere koser dere med resten av denne videoen.
you've been through, why you got scars. Since you walked through the door, I've been trying to reach you, 'cause I feel you. What's the story to tell? What's the story behind the mountain you're trying to climb? Think I've heard it before in a movie line. We can write our own ending this time. Og den ser sånn ut som dere ser. Fin blå sekk med sånn her drikkeslange. Men den skal jeg spesielt bruke når jeg er på jobb. Vi må ha den I bagasjen. Så får vi åpne den. Her forresten de kjørehandskene som jeg snakket om I sted. De som jeg vanligst pleier å bruke. Men de gjennomvåte nå, så jeg gidder ikke å bruke det nå.
Men nå skal vi tilbake hjem igjen. So if you ain't got nothing better to do, let's waste her
Jeg skal se det der.